I sommeren er det 90 år siden Vesterålens dampskipsselskap sendte dampskipet Vesterålen ut på første turen i hurtigruta Trondheim-Tromsø. Grunnleggeren av det nye tiltaket, Richard Witt, var kaptein ombord. Senere fikk et av skipa hans navn, og ruteopplegget ble bygd ut og bedret opp gjennom årene. Fra 1936 har Hurtigruta hatt daglig segling i begge retninger på kysten Bergen-Kirkenes-Bergen. Etter krigen måtte flåten fornyes, og fire hurtigruteselskap fikk bygd hvert sitt skip i Ancona i Italia i 1949-50. Italiabåtene var et stort framsteg, men i utforminga skilde de seg i hovedsak lite fra passasjerskipa fra mellomkrigstida. Opp gjennom 50- og 60-årene ble flåten fornyet i flere steg. De siste tre skipene kom i 1964. Et av dem var Lofoten, med sine 2750 brutto registertonn, det største skipet i hurtigruteflåten, før vi kommer til det siste fornyingssteget, de tre skipene på vel 4000 brutto registertonn som Hurtigruta får i vinter, til en pris av vel 160 millioner for hvert skip. Snart 90 år har Hurtigruta gått langs vår værharde kyst, og storm og uvær har mange ganger gjort verre skade enn å knuse litt kopper og kar ombord. Det som mest særmerker denne ruta er det trygge og sikre sambandet i storm og stille året rundt til og fra 34 steder på kysten mellom Finnmarkshamnene lengst mot nordøst og endepunktet i sør, Bergen. Ikke minst fordi mange av skipene har gått så lenge i ruta, har kystfolket og andre faste reisende blitt kjent med dem på en særskilt måte. Når en reiser samme strekninger med samme båten gang etter gang, år etter år, så kjenner en seg hjemme, ombord og på stoppestedene. Vi skal se nærmere på en av de gamle Italia-båtene som nå er ute av ruta. Midnattssol, som i 30 år hørte til det bergenske dampskipsselskap, men som tjente sine siste tre år i Troms-selskapet. Svært lite ved dette skipet er annerledes enn det var da det ble bygd i Italia i 1949. Utforminga er, som nevnt, den tradisjonelle, med lasterom både framme og akter, og med lastebommer som blir styrt med handemakt. Anten vi ser på arkivopptak fra 1966 eller på våre egne fra en mørk desembermorgen i 1982, så er det det samme som går føre seg.
Etter mye uvisse vedtok Stortinget i slutten av 70-åra å fornye hurtigruteflåten og holde fram med daglig seiling på hele strekninga Bergen-Kirkenes-Bergen. Påskriftene en finn på kasser og kartonger en tilfeldig føremiddag på Hurtigrutekaia i Trondheim fortell mye om hvor spredt fiskemottaket og dambruket ligger på kysten. Det sier også noe om verdien av dette faste, dagvisse sambandet. Vi blir med gamle Midnattssol på den siste ordinære turen ut Trondheimsfjorden på Sørgående. Ja, kaptein Edvardsen, hvor mange ganger har gamle Midnattssol gått i ruta Bergen-Kirkenes? Ja, nå skal det være ca. 900 turer. Og hvor lang distanse kan det bli av det? Det utgjør en 2.250.000 sjømil. Og det blir en 104 turer rundt ekvator. Hvordan kan egentlig denne gamle båten klare oppgaven i denne harde farten? Jo, jeg må si at den har klart det godt. Det har ikke vært noe dårligere enn å sammenligne med de mer moderne med kraner og sånn. Når vi har et gammelt og godt mannskap, så kjenner saken og arbeidet godt sammen, så går det greit. Vedlikeholdet går alltid sin gang. Anten det nå er dekksmannskap som driver med reinhold, eller det er maskinfolka som ser til at alt er velsmurt og går som det skal i maskinrommet. Godt stell er en av årsakene til at så mye av det originale finnes tatt her ombord. HV-motoren har dunket og gått trutt og stødig i 33 år.
Lasting i måneskinn i Molde, det ser idyllisk ut, men tungvint må det være med lasteinnretninger som ikke er annerledes enn for et par mannsalder siden. På busser går maten i heis opp til matsalen på første klasse. Enda om det nå på vinterstid er bare ei klasse, er det ingen reduksjon av standarden. Her heller en på tradisjonene, og overstuert Haugland tek en siste kontroll før matsignalet går. Kafeterian på andre klasse bruker mannskapet nå i vintertida når det ikke er passasjerer her. Lugarene på andre klasse og lugarene på første gir det samme inntrykket av godt vedlikehold som skipet Ellis. En del av æra for det må nok folka ombord dele med de italienske skipsbyggerne, som både gjorde godt handverk og brukte gode materialer den gangen for 33 år siden. Det gjelder både innredninga og selve skipet. Solid båt. Man bygger ikke så solide båter i dag. Det gjør man ikke. Det er jo svære dimensjoner, 16 millimeters plater i forhold til de nyere som ligger på 9. Så styrkemessig og likadan med hensyn. Den er godt vedlikeholdt, dette som andre sier også, så det er jo ikke bare, vi skal jo ikke skryte selv. Så jeg mener båten er god for enda flere år fremover. I Sognesjøen møtes den gamle og den nye tid. Vi går leia sørover mot Bergen med nye midnattssol nett 18 for oss, og vi er ombord på gamle midnattssol i lag med administrerende direktør William Pettersen i Troms Fylkes Dampskipsselskap, som nett nå altså har to midnattssoler. Denne nye båttypen, Pettersen, rekner med at den skal gi grunnlag for en ny framgang for Hurtigruta? Ja, vi håper jo det. Vi regner med at den er blitt så mye mer attraktiv. Det er jo blitt en nivåheving, standardheving på lugarene, for eksempel, med dusj og toalett på hver lugar. Videre har vi jo fått, synes jeg personlig, pene, hyggelige salonger, og det skulle være et tilbud som kunne friste kystens befolkning. Det er skip av denne typen som skal gå i hurtigruta til over 100-årsskiftet med en helt annen standard enn de gamle. Mest minner det om et moderne hotell,
med mellom annet eier rom for de yngste passasjerene, dekorert med tegninger som viser hvordan barn tenker seg Hurtigruta i framtiden. Den digre kafeteriaen med 130 sitteplasser holder oppe hele døgnet. Her er det lite som minner om de gamle båtene, enten en nå tenker på første eller andre klasse. Det er bare en klasse ombord, men skipet har en restaurant også, og den er vel det som mest har preg av den gamle førsteklassen. Blankt og fint er det i bussa, og blankt og fint er det i maskinrommet. Der er det sterkt automatisert. Alt her kan fjernstyres. Maskinen kan gå uten tilsyn i 24 timer. Utover vinteren har først Midnattssol og senere Narvik, som er bygd for Ofoten-selskapet, fått vise at de greier seg godt i langt hardere vær enn det var den dagen da vi rundet stad. Det tredje skipet, Vesterålen, blir levert i midten av februar til Vesterålens dampskipsselskap. Både når det gjelder plass og losse- og lastemetoder er det en veldig skillnad på gammelt og nytt. De nye skipene har 1200 kvadratmeter areal til last, av det omlag det halve i termorom, ettersom så mye av lasta er fisk sørover og frukt og grønnsaker nordover, spiller kjøling og frysing en stor rolle. Nå blir lasta kjørt fra fryserommet med elektrisk trykk, så går det fram til palleheisen og opp til hoveddekket, og så kommer en annen trykk på kajen og overtek. Det går fort og effektivt, dobbelt så fort som før, og med færre folk. Det nye skipet kan ta 410 passasjerer, og det er køyplass til 190 av dem. Men ellers var det omsynet til et fast daglig godssamband for mange store og små steder på kysten, som særlig ble understreket da Stortinget den 23. mai 1979 drøfte framtida for Hurtigruta, og samrøstes slo fast at hun skulle holde fram. Selve hovedsaken var det ikke stri om. Ordskiftet galt hvor store de nye skipene skulle være, og hvordan de skulle være utstyrte. Løsningen ble et kompromiss mellom ulike krav og omsyn, men nærmest den skipstypen som Hurtigruteselskapet selv helst ville ha. Gamle Midnattssol, som var det minste av de gamle skipa, er omkring 80 meter lang. Den nye er 108 meter. Men nå tilbake til mai 1979. I dag var Hurtigruten i Stortinget nesten bokstavelig talt. Dette er en modell av den typen, den såkalte store Hurtigruten, som stortingsflertallet mener skal legges til grunn for de videre forhandlinger om den endelige utforming av de fire første skipene som skal bygges. Det er den samme holdningen Hurtigruteselskapene har inntatt. I Stortinget gikk Arbeiderpartiet inn for en noe mindre type, en skipstype som likevel også er klart større enn de Hurtigruteskipene som seiler i dag. Lars Lefdal fra Høyre har ledet arbeidet med Hurtigrutesaken i Stortinget. Han sier at etter dagens debatt må departementets skipstype være helt ute av diskusjonen. Det er den store typen som nå må legges til grunn i de videre forhandlingene. På den første ordinære turen med nytt skip var interesse blant folk stor for å gjøre seg kjent med vidundere, og mange tok en tur til næreste stoppestaden for å prøve nye båten. For framtiden til Hurtigruta får det mye å si om de greier å stanse den sterke nedgangen de har hatt i passasjertallet de siste 10-15 årene.
om det på nytt kan bli å stå i kø for å slippe ombord, også utenom turistsesongen. Nei, dere kystfolk, fremtida er kommet hit, med nye linjer, mer komfort og mindre sjau og slit. Nei, den nye hurtigruta, ikke noe vanlig skuta, kall meg heller et hotell med propell. Hvil du gamle, du er sliten, og for langsom og for liten, du har minna, hvil med dem, jeg skal frem. Jeg kunne gått i årevis med fortsatt ordentlig stell. Det er ikke før at jeg er utslett at jeg må ta kveld. Og jo, jeg tilstår gjerne at jeg er umoderne. 33 år er mer for båta enn for folk, men alderen har ikke gjort meg til noen hold.
Hurtigruta langs norskekysten er kalt riksvei nummer 1. Denne viktige samferdselsåren trafikeres nå av skip som til sammen er verdt 100 millioner kroner. Det siste av 7 nye skip er nå satt inn i fart. Det er Polarlys, sjøens pin-up, som en avis kalte den. Her ligger Polarlys i Ålesund, og vi nytter høve til å se oss litt om. Den vakre spisesalen er rommelig og lys, med dekorasjoner av Alf Rolfsen. Interiørarkitekt Hugo Kaltenborn har ansvaret for innredningen. Den elegante salongen, også med Alf Rolfsen-utsmykninger. Et gløtt inn i en av lugarene. Kaptein Kvikstad og Losen er med rette stolte av skipet. Polarlys er et helt moderne skip. Utstyret er selvsagt det beste som kan skaffes. Og nå mener en at alle anløpsstedene til Hurtigruta skal kunne betjenes bedre enn noen gang før. Skipet kan ta både passasjerer og last. Molde, Rosenes by, anløpes. I alle havner ble Polarlys tatt imot som en dronning. Det var taler og gode ønsker. Den første ferden ble en triumfferd. Nordover betyr Hurtigruta så å si alt når det gjelder forbindelse sørover i vinterhalvåret. Og alle gledet seg over at det store utvidelsesprogrammet nå er ferdig. I Trondheim sier vi farvel til Polarlys, som skal videre nordover.